Oi, jeg skal bare fortelle en liten ting, ja. Jeg er en sånn liten sånn der et eller annet, og hva er det for noe? Nei. Da, jeg har hatt det også, men det er jeg også, da. Hva er det der for noe? Det er gulrøtter, og jeg drar opp henne. Du dro opp bare halve, og jeg drar opp en til. Ja. Ah, der, ja. Du må vaske den, der føler jeg jord på. Æsj, da går jeg i butikken. Går opp, må jeg gå. Ja, samme. Å, jeg har smellfeit i dag, ja. Ja. Hei, hei. Nei, æsj, du nusser meg. Det er foten opp i munnen. Det jeg skal til Kristiansand dyrepark, ja. Nei, det skal du ikke. Du skal hjem og furte. Oi! Aha. Ah, mamma mia. Her er jeg. Ja. Det var noe jeg skulle fortelle, skjønner du. Og da, hei, hei. Og hei, du. Da, var det det med, jeg klemmer nesa di. Au! Da sparket jeg tissen. Aha. Dumme lille Mario. Din lille. Hva er det du driver med, egentlig? Her kommer jeg også. Jeg går vekk med det. Jeg hater Sonic. Hva var det sånn? Drar jeg til deg? Det er Xboxen din og palmer i galvet. Jeg spiller ikke Xbox, jeg spiller bare Nintendo. Hei, hei. Jeg går vekk med din feite i dommen. Da slenger jeg bare inn i søpplebøtta. Au! Aha. Hei, hei. Har du noen penger? Nei. Da tråkker jeg deg på nesa. Au! Da drar jeg på deg genser. Det er sånn Svinesund-genser. Oi! Jeg går på Svinesund og kjøper meg røk, ja. Røk? Da tar røken opp i munnen på deg. Å, fy, det er tobakk! Hæ? Ja. Jeg er kul, jeg. Hei. Hæ? Men jeg hadde ikke gjort noen ting, ja. Ja. Jeg er en liten prinsesse, ja. Børte. Vil du ha kake? Jeg fikk... Å, det er marengskake. Jeg tar den, ja. Å, børte, mann. La. Jøye, batteri. Batterifjomp. Au! Nå drar jeg tusenstrekk. Å! Så... brukte batteri ute på gulvet. Å, kaste batteri på gulvet. Aha. Jeg kaster kake på gulvet. Oi. Se her, da. Er det sånne blader? Ja. Hei, dere! Kom! Hei! Åh! Uffa meg, altså. Du rir med. Hva er det du driver med? Jeg jobber i dag. Ja. Ja, velkommen til jobben etter ferien. Uffa. Hei. Hva er det for noe? Jeg skal ha solsikkerfrø. Der borte. Åja. Hei. Hva er det du driver med? Jeg rapper hundematt. Nei, vet du hva? Oi, det er en gris. Æsj. Ja, du skal bli... Nei, vet du hva? Ikke... Au, hva er det du driver med? Au! Jeg hadde ikke gjort noen ting heller. Uffa meg. Au! Her er jeg. Ja, fin bil, ja. Brumme. Ja. Nei, det var ingenting. Brumme. Ja, det ligger noe inni her. Æsj. Få meg ut, da. Ja, men det ligger jo inni bilen. Jeg må gå nå, ja. Hæ? Hei. Hvem er du for en dumme, da? Jeg ligner meg kvinn. Da bulker jeg bilen. Oi! Din skramle kjære. Da blir det bilbråk igjen. Åh. Ja. Postmappet. Nei, gå vekk. Dere møkka biler, altså. Nei, vi bryr oss ikke. Vi krangler, vi. Du er dumme. Så jeg spryter bensin inn i bilen. Æsj! Ja, da legger jeg meg oppå det. Æsj! Gå vekk med en møkka bil, ass. Da smelter jeg. Ah.
Au! Ja, fin bil, det. Jeg filmer det. Ja, da kjører jeg på foten din. Au! Tullinger, altså. Ja. Sånn går det, så. Hei, jeg har fått i jangen. Da tømmer jeg vann på deg. Æsj, jeg er bløt i buksa. Aha. Tar jeg stigen og slenger i huppet. Aha. Oi. Nå er revene stigen på bingbokker. Det var gøy. Jeg går og kaster spiker på gulvet. Hei, du! Hva er det du tror du driver med her på bingbokker? Kaster spiker? Det er ikke lov. Det er ikke lov å kaste spiker her inne. Oi! Jeg var litt uheldig. Ja. Hva er det du har gjort? Kaste vann inn på kontoret ditt? Nei, vet du hva? Drar jeg snabelen? Så tar jeg Brattholmen-øl inn i munnen på deg. La, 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 la. Det her går ikke an, altså. Ja. Au! Hva var det der for noe? Her er jeg. Jeg er lille Ponga, eller hva heter det for noe? Ai, ai. Jeg bare lo, jeg. Stikker jeg i munnen. Au! Ja. Du vet at du sitter på bussen? Å ja, da setter jeg meg bak deg. Kjøre bussen er gøy. Au! Jeg kasta mat på deg. Da kaster jeg ut av bussen. Får du ikke sitte på med bussen, eller? Uffa meg. Nei, jeg liker det. Hva er det du driver med? Jeg kjører opp på munnen min. Au! Tar jeg på en kniv og stikke i hull i dekkene mitt. Nei! Nå kan jeg ikke kjøre. Aha. Skal saksøke han nedi der, altså. Allah! Er det jeg? Dumme Petter. Da kjører jeg på deg. Au! Du kjører opp i Og du ligger inni bilen min. Det er kø på Svinesund. Å ja. Tut-tut! Hei, hold kjeft! Da bråker vi på Dere to, hold opp, da. Og gå vekk med det. Dumme greier. Hæ? Oi. Ja. Hei, hei. Hei, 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 hei. Hva er det for noe? Jeg er en pingvin, da. Å ja. Vil du ha litt aluminiumsfor på huet? Å ja. Jeg har sånn derre aluminiumsfor på huet. Ja, ai, hai. Jeg er tjukk i huet. Er du det? Da tar jeg antibiotika inn i munnen på deg. Blæh! Jeg går og leker inn på sjukehuset. Hæ? Leker inn på Æsj! Ikke nuss meg, da drar jeg til det her. Så drar jeg det her. Au! Ok, da tar jeg ketsjup i ansiktet på deg. Æsj! Ok, da gir jeg deg boksehanskene og drar jeg til deg. Skikkelig knockout. Au! Jeg er en liten fugl, jeg. Ai, jeg må ordne med bilen min, da. Ja. Æsj! Oi. Jeg fikk olje på bilen. Jeg går og roter i naboens bil. Hei! Hva er det du driver med bilen min? Jeg skal jo ordne den. Du har dratt ut hele motoren? Ja, det driter jeg. At det går an, altså. Ja. Mamma mia, vil du ha pasta? Å, det var godt med pasta. Hva er det for noe? Jeg har ikke peiling. Jeg skal spille bowling, jeg. Au. Går det bra, eller? Oi, Allan. Nei, vet du hva? Nei, hva er det for noe? Du går jo naken. Du er pappa Bing? Ja, jeg var her, ja. Du går jo naken. Nei. Jeg vasker inn på rommet mitt, ja. Naken. Ja, men da blir jeg ikke bløt på klærne. Ja. Det er jo greit, da. Du bør ikke bli bløt på klærne.
Mamma mia. Kommer du igjen nå? Ja, jeg er mye bedre. Jeg går nå. Jeg er mye bedre. Og Sonic, det er noe av det verste jeg veit om. Han er så dum, han. Hva var det du sa? Ja, da bråker vi. Da denger jeg løs på deg. Au! Da hiver Big One Pizza i fjeset på deg. Og Big One Pizza. Og da hiver jeg oppi gjørma. Æsj, jeg har fått gjørme på meg òg. Nei, er ikke jeg kul, da? Ja, det er meg. Jeg bokser, bokser, bokser deg. Jeg bokser. Jeg drar til. Nei, sånn gjør du ikke. Neimen, det ble forferdelig fælt òg. Ja. Hei, er ikke jeg kul? Jeg er sånn tøffing. En liten baby. Passe baby. Jeg skal sitte barnevakt for babyen. Bobo Baba. Hæ? Bobo Baba. Hvem er du? En delfin. Spytte på dere. Æsj! Jeg er en delfin, jeg. Jeg er en delfin. Og jeg Da plukker jeg deg i håret. Au! Du dro meg i håret. Da tar jeg slegga og slår til foten din. Jeg har ikke ben. Jeg svømmer i vannet. Da tar jeg meg til Atlanterhavet. Å nei! Oi. Oi. Takk for maten. Jeg er en krokodille. Jeg er farlig. Nå kommer det noen. Hysj. Hei. Skal du bade, ja? Nei, vet du hva? Banker jeg deg? Så klapper jeg nebbet på deg, stapper et håndkle i munnen på deg. Oi, ble! Faen meg, nå satt det går an. Ja, hei. Hei. Det er vars. Ja. Nei, nå må dere komme. Er det barne-TV? Ja, det er barne-TV nå.